Hei, hei. Jeg heter Simon Trudy, og jeg plasssjef her på Lene Maskin, avdeling Rudshøgda. Nå skal dere bli med meg på en liten tur inn i avdelingen. Jeg skal fortelle litt om oss og hva vi jobber med. Og så skal dere få se litt på lokala våre. Kom igjen! Hei igjen, nå er vi inne i varmen, og vi står nå i butikklokalet vårt her på Rudshøgda. Bygget har vært satt opp i 1989, og vi har holdt til her siden da, og servet kunder i distriktet med forskjellige merker og forskjellige produkter opp gjennom årene. Her er vi da som sagt i butikken, og her har vi det bredt utvalg av det en gårdbruker trenger, og diverse private husholdninger. Vi fokuserer på gårdbrukeren og entreprenøren, det han trenger i jobben sin. Hovedmerket vårt i dag er Klas. Det har vi hatt nå en liten stund, og vi er veldig fornøyd med det. Det er produkt nummer én, og vi server de som har kjøpt Klas andre steder før, og de som kjøper nye nå på så godt vi bare kan. En gang i året så pleier vi å sette litt pris på kundene våre. Viser dem at vi har sett pris på dem, og takker for det året som har gått. Så da inviterer vi til et rakfisklag, og der kan folk sitte og kose seg, skravle og spise, og så har vi noen gode tilbud selvsagt da, på denne dagen i dag. Det er også sylte selvsagt for dem som ikke tåler rakfisken. Vi er 9 ansatte per i dag, og vi målet er å være 10 da. Vi trenger en mekaniker til. Men det er 9 ansatte. Vi er 2 på dellager. Der sitter en Mikkel, som er kollegaen min, som jeg jobber tett med, og så er det de fleste er på verste da, som vi da skal ta en titt på etterpå. Det er det. Inni her har vi selgerkontoret. Så er du ute etter en god maskinhandel da. Så når du er på Rudshøgda, på Lene Maskin, så er det da finne en av disse to døra her, og så ta en prat med enten en Even eller en Tor Arne, som dem heter. To svært dyktige selgere. Her har dere verste våre, og vi har veldig fornøyd med verste våre. Vi har plass til mye maskiner, vi har plass til store maskiner. Og det er veldig pluss for våre sted, og kunder har sagt at vi har god kapasitet på verste. Det har vi, og bra utstyr. Viktigst av alt på verste er at vi har dyktige mekanikere. Lene Maskin har tradisjonelt hatt lite gjennomtrekk i bedriften, og her på Rudshøgda har vi veldig dyktige mekanikere med veldig god kunnskap, og som har vært der i mange, mange år. Og det setter kunden veldig stor pris på, og det gjør at det går veldig bra. Avgjørende i vår virksomhet, at kunden får hjelp, og kunden får hjelp av mekanikere som har god kunnskap og vet hva han driver med. Vi har mye nye merker, og det har vært veldig bra med oppfølging og kursing. Særlig Klas er en veldig proff produsent, og har jo sendt alle ned på kurs. Og så er det som sagt dyktige folk fra bunnen, og da har du med skarpe huer, og da klarer de å sette seg inn i en ny traktor. Så det er ikke noe problem. Det er det ikke. Vi kan ta en liten titt her. Nå har vi da stilt opp i dag på grunn av denne rakfiskdagen. Litt traktorer og litt redskap, så nå er det jo skjeina fælt her da, så da blir det bra. Her er det da 5 stykken som jobber til vanlig, ja, eller det er det. Det er noen som skrur inne og noen som er faste utemekanikere. Så nå på vinteren er det flere som er inne, men på sesongen fra våren og begynner til innhøsting er ferdig, så er det mange som er ute på bygda hos kunden. Har de med seg alt de trenger. Altså, vi har fullt utstyrt til servicebiler som har det meste av det de trenger for å kunne hjelpe kunden når de har kjørt seg fast. Det har de. Og de løser det aller, aller meste, så de setter sin ære til å løse problemet før de drar derifra. Så frem til de ikke mangler noen deler da, som må bestilles. Det gjør de. Så her har vi litt av det som vi har stilt ut her i dag, er jo det som noe av det vi produktene vi selger da. Vi har Multiva her med såbedsarv og såmaskin. Vi har Hors med luftassistert såmaskin. Vi har Klas Arion. Og vi har Bogballe kunstgjørselspreder. Som er litt sånn som kunder kan se på litt på den åpne dagen i våres.
Den variert, men den typiske kunden i dag hos oss en profesjonell gårdbruker som lever av jorda og dyra sine. Og det stiller krav til oss. Det gjør det. Rundt omkring her så har du varierende produksjon, men det klart det mye kornproduksjon. Det jo også kylling, kalkun, mjølk, og det det meste. Men vi ser jo at det mer og mer store bruk, stor drift. Og vi har jo også tillegg entreprenører da, mye på brøyting, på veivedlikehold og transport. Det mange av i det området vi ligger i. Det ligger liksom veldig sentralt midt i mye aktivitet, særlig nå om dagen. Kunden krever rett og rimelig at produktet de kjøper, at det en fordel for dem og at det fungerer. Det veldig viktig, og da kommer dette med servicegraden og at vi kan levere deler raskt nok og at de får folk som at de får fikset problemet hvis det et problem. Det veldig viktig for kunden, naturligvis. De har ikke så veldig god tid i dag til å la maskinen stå her alt for lenge. Og det skjønner vi veldig godt. Så, og der vi jo tilbake til Klas blant annet, så det da viktig med da, rask delerforskrivning, og det har vi da hos Klas. Med Klas så fikk vi tilbake trøskeren. For en god del år tilbake så hadde vi jo tresker som vi solgte med Klas, og ble den borte en periode. Det har vært veldig, veldig positivt. En del av de samme folka som jobbet hos oss da, og som drev med tresker da, da nå fortsatt. Og vi har fått tilbake en mye av de gamle kundene våre. Så på, på mange måter så har Klas kommet tilbake igjen til denne maskinen. Og det både vi og kundene veldig fornøyde med. Så de siste årene så har det store forandringen her vært det at vi har fått Klas som leverandør og som backup på server på ettermarkedssiden, kan du si. Det har vært et veldig løft for Lena Maskin og avdelingen her. Og det gjør at vi får økt aktivitet, og vi får flere kunder, vi får nye kunder. Og alt i alt så det er noe vi veldig, veldig godt fornøyde med. Nå vi inne i delelagret vårt. Vi har jo et stort kaldt lager som store deler, da, kan du si plogskjær og store slitdeler. Her har vi da inne i de mindre delene som filter og smådeler til de forskjellige maskinene våre. Så her har vi ganske, som dere ser, så det veldig bra delelager. Det et stort delelager. Her har vi for eksempel på K eller Olen. Her har det en del glassfilter og slike ting. Og dette da måtte vi prøve å til enhver tid å lagerføre de delene måtte vi bør ha som kan du si som hvis vi bryter sammen og det går en del av så må vi ha det på lager. Det som veldig viktig med Klas og vite og det som veldig bra for oss og kundene at hvis vi ikke har noe på lager og hvis vi bestiller delen før klokka 2 på dagen på en hverdag, så det da på trappa våres innen klokka 7 dagen etter. Og det veldig, veldig bra. Og det kommer fra Tyskland med fly, så det et veldig pluss for kunden, og sikrer at maskinen står nede minst mulig hvis du skulle ha et driftsavbrudd. Det mange maskiner av forskjellige modeller Klas har levert opp innom årene, så vi klarer ikke å ha absolutt alt på lager. Som vi kanskje burde ha, men vi prøver å ha til enhver tid så mye som mulig, og har vi det ikke, så skaffer vi det på veldig kort tid. Vi driver ikke bare med Klas, det jo selvsagt de nye andre nye merker vi har på Lemken og Multiva og så videre, men de som har kjøpt en Cormicas for noen få år siden, eller har en case eller har andre produkter som de har kjøpt av oss, så har vi fortsatt deler til det. Og vi skaffer det. Det gjør vi. Så det der egentlig veldig lite forandret. Og tilbake igjen til verste, så det de samme folka som skrudde på med Cormic som fortsatt jobber her, og vi server dem på like linje som alle andre kunder da. Det gjør ingen forskjell. På andre merker også, så kan vi skaffe de fleste deler. Det mange kunder oss rundt oss som har utsøkt da, som en nærmeste avdeling som på landbruksmaskiner.
Så vi har en leverandør som heter Granit. De leverer veldig mye slitedeler til det omtrent alle merker som er å få til av på en måte på både traktor og redskap. Det er bare å komme inn en lenemaskin på Rusøyda og bestille deler. Selv om du ikke har noe som vi har levert, så er du velkommen her også. Og konkurransedyktige priser på absolutt. Da har dere fått en liten innføring her hos oss, lenemaskin på Rudsøyda. Her er vi en bra gjeng med folk som prøver å gjøre det vi kan for at vi får fornøyde kunder hver dag. Er du ny kunde eller er du gammel kunde? Uansett hva du er nysgjerrig på eller trenger hjelp med, så kom innom, slå på tråden og ta en prat. Så skal vi hjelpe så godt vi kan.